Hver eneste teknikk må sitte som et skudd. Hvert eneste slag må treffe. For 19 år gamle Aurora og 20 år gamle Marius ligger alt i detaljene før avreise til junior-EM i karate. Nei, det føles bra. Formene begynte å stige her, og føler oss klar for avreisen. Ja, hvor spent er du? Jeg er veldig spent. Det er første gang jeg skal være med i Europamesterskap. Så har jeg vært med på visse internasjonale steder før, men dette blir nok det største. Vi har siste finpuss her nå. Vi har jobbet hardt i mange måneder. For Marius en del, som er en fighter, altså konkurrerer i fight-disciplinen. Vi har måttet søke litt utenbys for å få god nok sparring og matching foran i perioden frem mot EM nå. Så vi har besøkt Bergen, Stavanger og Oslo en god del nå i forkant. Og Aurora, som konkurrerer i den andre disiplinen, altså kata, eller mønster da, hun har fått gjort mye av forberedelsene sine her lokalt, men har også vært med en del til Østlandet. Til vanlig konkurrerer de for to ulike klubber. Nå kjemper de sammen for norsk heder. De to er de eneste lokale som er tatt ut til å representere Norge. Det er kjempekjekt. Det er jo en ære å bli tatt ut til junior-EM. Det er jo kjempestort. Og nivået er skyhøyt. Nivået er jo kjempehøyt. Det er noen av verdens beste utøvere. Vi har jo utøvere som er ranket som nummer 1 og nummer 4 og er ganske høyt oppe i verdenstoppen. Det er hele 40 nasjoner som er med. Så er det en fra hver klasse, fra hver nasjon. Så det ble kjekt å kjenne på nivået og se hvordan alt er stelt i stand. Begge utøverne, både Aurora og Marius, har et veldig høyt toppnivå. Det er det ingen tvil om. De har det vist, både nasjonalt og internasjonalt. Så jeg tenker på konkurransedagen, så handler det mye om å få ut det de er gode for. Så, og da skal vi hjelpe dem så godt som vi kan. De møter jo som sagt landslagstroppen i Oslo, og når de reiser til Praha nå, så skal de ha trening hver dag inn mot konkurransedag, hvor hele landslagsteamet rundt de kommer til å være veldig fokusert på dette, nettopp å kunne optimalisere potensialet sitt til konkurransedag. Så det blir spennende.